Hei alle sammen. Hei. Hei, og velkommen til på kabrioletur med Røyne. Nå, I regn. I regn, ja nå regner det litt. Med kabriolet. Dette bare spesielt interesserte som kjøper kabriolet I Norge. Ja, ja, ja. Og driter I været. Driter I været. Tenker at vi regner ikke, tenker du. Det sånn denial deluxe. Jeg kjenner ingenting, altså. Også For en god investering, tenker du. Jeg så glad jeg kjøpte kabriolet I Norge. Det det, skjønner du. Ja. Nå jo, som noen har fått med, og som sikkert flere av dere har fått med, så fikk vi litt tekniske problemer. Så nå vi tilbake, så vi starter litt på nytt. Vi så... Jeg prøver ikke å gjenta meg selv alt for mye. Jeg har I alle fall fått med meg I dag på kabriolettur Dora Thoralfsdottir. Takk, takk. Som en fantastisk, herlig komiker, og jobber som familieterapeut. Og som du sier, det har du I bunn. Ja. Jeg utdannet da familieterapeut og lærer og journalist. For de som veldig glad I studielån, så jo det en veldig smart løsning. Ja, og så jeg daglig leder og gründer for et firma som heter EQ Institutt. Ja. Og så samtidig jeg da stand-up-komiker og har mitt eget show på latter. Det veldig stas. Ja, det fantastisk. Det veldig gøy. Og det hadde jeg ikke trodd at jeg skulle drive med de to tingene, som jo veldig sært. Nei, fordi jeg spurte om det vi, som noen av dere kanskje ikke med, var med fra starten av, vi måtte stoppe, men jeg spurte om dette med komedie og jobbe med noe seriøst, om, ja. Det klarer, om du klarer å forene det. Ja, og det tok meg ganske lang tid å finne en måte å gjøre det på, og det handler om at når jeg for eksempel har foredrag, så vil jeg bli introdusert som et foredragsholder og en relasjonsterapeut som nå skal snakke om relasjoner, sånn at de som sitter og hører på vet at ok, det den hatten hun har på. Ja. Og så når jeg har stand-up, så blir jeg introdusert som stand-up, og da vet jeg det. Så det handler bare om at jeg trengte å bli litt fortrolig med disse veldig ulike rollene. Og da det akkurat som andre aksepterer det også. Ja, ja. Så det, men det tok litt tid, for jeg tenkte lenge at jeg nødt til å ta et valg her. Og så klarte jeg ikke å ta et valg, så da endte jeg med at jeg bare landet I. At sånn det. Ja. Ja. Ja, for det var, jeg nevnte det at jeg en kamerat, Brede Bø, som slet med det. Han var kjempedyktig politiker og kjempedyktig komiker, og, og folk forventet at han skulle være veldig morsom når han jobbet med politikken, og da så han mistet, kanskje, jeg var redd for at han mistet litt tyngde, men nå vel han tilbake på begge arenene, så, ja. Det, skjønt, så det flott. Det helt supert. Men jeg jo veldig opptatt av dette med mot. Og, ja, det? Det var helt nett. Du snakker bare om mot. Ja, jeg skjønner jo at folk blir dritleie når jeg snakker om mot hele tiden. Nei, jeg tenker ikke at folk leie. Jeg tenker at de trenger det. Og jeg elsker at folk har et veldig stort engasjement for ting. Og når jeg tenker av alle ting å engasjere seg, så synes jeg mot en veldig meningsfylt ting å engasjere seg for. Det veldig hyggelig så at du sier det. Så det var veldig positivt ment. Nei, no offense, altså. Ikke det helt tatt. Ja, da, ja, nei. Men jeg tenkte... Og spørre, hva tenker du om rundt dette med å være modig? Hva innebærer det for deg? Jeg hører veldig ofte at jeg veldig modig. Okay. Fordi jeg gjør ting som de fleste forbinder med mye frykt. Ja. Det å starte opp eget firma, sammen med moren min, som jeg gjorde, jo noe veldig mange har lyst til, men veldig mange ikke tør, for det denne frykten for å mislykkes. Og tenk om det går gærent, og hva vil andre synes og sånn. Ja. Jeg vil ikke snakke med en sånn. Jeg skjønner at du ikke kan ha øyekontakt. Jo, da, jeg kan ha litt... dyp øyekontakt, men derfor jeg stoppet nå. Nei, dere hører på. Det ikke for meg du snakker, ja. Nei, det ene at jeg startet firma, og det jo ganske skummelt, for jeg synes vi lever I et relativt gründerfintlig land. Ja, ok. Ikke, hvorfor det? Nei, ta Tyskland for eksempel. Hvis du starter en bedrift I Tyskland, så du... Har du fritak fra skatt de 5 første årene, med mindre du går over 5 millioner norske kroner? Som gjør at du gir sjansen til alle egentlig, om å starte opp ting. Og hvis ikke det levedyktig etter 5 år, så du ikke levedyktig. Nei. Men da kommer du deg over den første kneiken. Det alltid de 3 første årene som de tøffeste. Ja. Sånn at jeg har jo da gjort det, og så driver jeg med noe som de fleste har øverst på listen over ting de ikke vil gjøre. Og det å stå foran mennesker, ta en mikrofon og si sånn, nå skal jeg si noe gøy, og alt jeg sier gøy, det får de fleste magesår og elveblest og eksema, tanken. Sånn at det jeg skulle frem til var egentlig bare at jeg driver med ting som andre synes veldig modig, men som jeg selv ikke krever så mye av meg på det området, fordi at dette jeg vant til. Men selvfølgelig første gangen,
så krever det veldig. Ja, ja. Da det virkelig å satse. Da hopper du ikke bare fra 10-eren, du hopper fra 1000-meteren og tenker bare sånn, og håper at jeg lander sånn noenlunde. I hvert fall å tørre å ta altså stand-up også, det må jeg også tro være utrolig. Ja. Jeg tror en av grunnene til at jeg tør at jeg tror jeg mangler et lite fryktgen, det en av grunnene. At jeg har ikke den, som jeg har snakket med flere, vi har, jeg jo islandsk, foreldre mine fra Island. Og det en kjent greie på Island at islendinger mer fryktløse. Okay. At de dundrer bare på, og så hopper de ut i det, og så tenker de sånn, jeg får gå som det går. Så har det gått som det har gått med Island også på noen måter. men at de kanskje tør litt mer, da, litt mer vågale. Ja, men jeg tror det litt av kulturen som foreldrene mine har tatt med. Begge foreldrene mine jo gründere, så det har noe å si med saken å gjøre. Og så har jeg jobbet veldig mye med selvfølelsen min. Ja. Og når man jobber med å like den man og være glad i den man så har man ikke fullt så opptatt av hva andre måtte mene. Men når begynte du med det da? Jeg begynte vel for fullt da jeg begynte på familieterapiutdanning i 2004. Ja, ikke sant. Og da blir jeg ikke så opptatt av hva alle andre måtte synes, for jeg vet, jeg har liksom trygghet i meg selv. Mm. Og det med stand-up for eksempel, eller det som ofte trigger følelsen av frykt, eller det som liksom, blir ansett som at det veldig modig å gjøre, jo at veldig mange redde for hva andre måtte synes. Ja. Skal vi prøve oss med paraply? Nå må vi prøve oss med paraply, for nå begynner det å regne litt mer. Så. Jeg har regnet egentlig hele tiden. Sånn! Oi. Der har vi, nå skal vi kjøre videre. Og nå ble det veldig koselig her. Ja, det gjorde det. Ja. Og så med en gang det blir litt vind, så får vi se. Ja, men, den kan fort vrenge seg, tror jeg. Ja, det satser vi på at jeg kjører så sakte at det går fint. Men hva... Du kjente på det, eller begynte med det da du var med familieterapi og jobbet med selvfølelsen? Var det ja, og jeg vil påstå at hvis du har en god relasjon til deg selv, så blir du mer modig. Ja. Fordi du ikke så redd hva omgivelsene syns. Nei. Så jeg tror det en veldig stor investering i deg selv, å våge det å leve det livet du vil, ved å begynne med å jobbe med hvordan du snakker til deg selv. Ja, vi holder den der. Da kommer ikke vinen under den. Sånn. Sånn. Der, nå blir det bra. Det liksom koselig stemning. Ja, og så blir det jo veldig avbrutt, stakkars, i dine resonemanger. Nei, her, sånn, det ikke så farlige resonemanger, det bare... Jo, men det kjedelig for våre serier, men... Men nå vet vi det, nå kjører vi cabriolet med paraply, det har vi aldri skjedd før. Og jeg tror alle som går forbi og kjører forbi tenker sånn, hvorfor tar du ikke på taket? Det fordi... Svein Harald på død og liv skal kjøre cabriolet. Ja, da vi kjører cabriolet så kjører vi uten. Skal valuta få penger når du kjøper cabriolet. Selv om vi bor i Norge. Nei, men det der med selvfølelsen jo helt avgjørende. Fordi da du ikke så avhengig av prestasjonen for å ha et godt selvbilde. Ja. Og da det ikke... Hvis ting ikke går helt min vei, så går ikke verden under. Det mer at, ok, hva lærte jeg nå? Og det høres veldig sånn snusfornuftig ut, men det faktisk... Den innstillingen jeg har ok, hvis ting ikke går helt veien, så det noe med å lære av det, og så glemme hendelsen på en måte, men ta med seg det du lærte. Hvis du får til det, så blir ikke livet så... Så tror jeg at å gi litt, for å bruke litt Per Fugli-sitater her også, at å gi litt faen også, ikke ta ting så innmari høytidlig, fordi... Folk bryr seg egentlig veldig lite om det. Ja, de bryr seg om seg selv. Ja, og alle tenker veldig mye på seg, og derfor det ingen som går og tenker så mye på hva du har sagt eller gjort. Nei. I ettertid. Det ingen som bruker masse tid på sånn, tenk at hun sa det. Og så, så jeg tror vi overvurderer vår egens betydning i andres øyne. Men hva kjenner du frykt for? For jeg tror ikke at du fryktløs. Jeg vil si at hvis jeg skal ta noe jeg synes... Hvis jeg skal virkelig være sånn sårbar og sånn, så det jo selvfølgelig sånn kjærlighetsrelasjoner. Mm. Fordi da det ikke bare meg lenger. Nei. Da det at jeg kanskje håper at en annen liker meg, eller... frykten for avvisning ligger jo... Det jo sånn universalt, eksistensielt det verste som finnes. Ja. Sånn at den frykten for å bli avvist, hvis det noen man liker veldig godt, tror jeg vekker... hos meg og de aller fleste en sånn da blir du veldig fort hudløs og sårbar og liten og redd og ikke nødvendigvis så veldig modig. Nei. Men hva kan man gjøre i den type situasjoner da, for å Jeg jo da så tilhenger dette her med å snakke seg selv opp og være en coach for seg selv, at hvis det noen du liker som ikke liker deg tilbake, så hjelper du ikke å begynne å slå seg selv i hodet og
si at det var, var som var gærent med meg, men å se, ok, dette skjedde, og jeg synes at jeg bra nok som jeg og så vil jeg liksom snakke, være liksom god med seg selv. Ja. Det, fordi at det så mange som begynner å kritisere seg selv i sånne settinger, og da det så kjipt å være deg. Ja, det jo, det, jeg tenker jo sånn at hvis... hvis noen ikke vil ha meg, eller ikke ja. Liker meg, ja. Jeg så verdifull i utgangspunktet, at ja. Da det egentlig deres problem. Their loss, ja. Og det en annen type mennesker de faller for. Eller... Nettopp, for det betyr ikke at det noe galt med meg. Nei. Det bare betyr at de ja. Har andre preferanser. Ja, ja. Og det, den, den tror jeg vesentlig. Men det ikke alltid, jeg skal ikke si at det funker alltid. Jeg nailer det opp og sånn. Men jeg har det som et mål, at jeg jobber mot det. Jo, da, ja, men det, var, ja. Det jo, og sånn det jo med all sånn mental ja. Trening, at det, det jo en trening, sant? Ja. Det som alt annet. Ja. Som du sier, du ikke, første gang du stilte deg på, på scenen, så kjente du masse frykt, og, og nå ja. Gjør du ikke det. Ja. Andre synes at du kjempemodig. Ja, ja. Det nettopp, men det for at det ut, ut fra deres utgangspunkt, ikke ja. Ditt. Ja. Så det med å være modig, det individuelt? Veldig individuelt. Det å stå for, på scenen for meg er, krever ikke at jeg føler at jeg noe modig. Jeg går ikke ut av komfortzonen da. Jeg innenfor komfortzonen min når jeg står på scenen, som høres jo helt absurd ut, men jeg det. Ja, men det, for din, ja. Din ja, det min komfortzone. Mens andres kunne, det så ja. Langt utenfor som ja. Det går an. Ja, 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 ja. Fantastisk spennende, altså. Men har du ellers noen andre teknikker i forhold til dette med frykt og... du jobber jo, du, jeg formoder at du hjelper ja. Mange som kommer til deg med, rundt dette med frykt. Ja. Nei, altså, jeg har jo noen sånne teknikker på, på hvordan forbindre frykt. Mm. En ting for eksempel, så, dette her var nytt for meg for noen år siden, men takknemlighet fjerner frykt. Ja. Det ikke plass til følelsen takknemlighet og frykt på samme tid. Så det å tenke, ok, tre ting jeg takknemlig for, hvis du fokuserer på den følelsen av takknemlighet på de tingene du takknemlig for, så roer frykten seg. Det en ting. Og så frykt stort sett knyttet til fortid eller fremtid, så det å være her og nå roer faktisk også veldig. Så det å, og den beste måten å komme her og nå, det å fokusere på pusten. Og legge liksom inn og ut. Tre ganger, puste tre ganger, så lander du nå. Det også reduserer frykt. Og så vet jeg også det, fordi sånn som da jeg startet som gründer, så var jeg da samboer med en som var veldig syk, alvorlig syk. Han havna i koma og ble erklært død to ganger. Og, så det var ganske heftig. Og så to små barn og firma, og, som tok lang tid før det virkelig begynte å blomstre. Ja. Og da hadde jeg veldig mye frykt, så da ble jeg veldig opptatt av hva, hvordan får jeg mindre frykt i livet. Og da var det blant annet dette her med at det du fokuserer på får du mer av. Ja. Det ble jeg veldig opptatt av å leve etter og legge merke til hva er det jeg faktisk setter fokuset mitt på. Mm. For i en stund så ble alt bare grått og trist og skummelt. Og liksom, hva, inkassovarsler og det ene og andre. Du valgte liksom den mest trafikerte tiden på det mest trafikerte stedet i Norge. Ja, for så vidt ikke jeg som valgte tidspunktet, men det... Så det jo... Nei, ok, jeg tar den til meg, ja. Men det helt i orden, jeg kan ta den, ja. Men det liksom bare sånn som skjer ut der. Ja, da, så la hele omverdenen se at vi kjører med paraply på Porschen på Brulén i hvert fall. Ja, ja. Men nå husker jeg ikke hvor vi var her. Men jo, så det jo også en sånn teknikk at hva det jeg fokuserer på? Takknemlighet. Å lande her og nå. Og så tror jeg faktisk dette her med å bearbeide sin historie. Hvis du har en sekk full av ting som ubearbeidet, ja. Så skal du veldig lite til fra andre, eller om ting som skjer, som trigger den gamle, de gamle sårene. Ja. De arrene du ripper opp da. Og da blir jo verden veldig skummel, fordi at det skal lite til før disse gamle, vonde følelsene kommer opp. Ja. Så jeg veldig tilhenger åpenbart av å bearbeide. Det jo ingen som får helt sånn, what? Det terapeut som sier det. Men det, det har mye med frykt å gjøre også. Ja. At verden blir så skummel hvis jeg har med meg denne store sekken, og når som helst, så kan dette som oppi her bli reaktivert. Ja, så, ja ok, men det, det synes jeg er veldig interessant. På mange måter, så det du egentlig sier er at... eller er en forkjempe for det, dette med å være litt transparent. Ja. For det du prøver å skjule, hvis, det blir, hvis noen stikker i det, så gjør det vondt. Ja. Ja. Men hvis du åpen om det, ja. Så er det litt sånn, ja, så godt. Ja, ja. Hvis du setter lys på trollet, så sprekker det. Ja. At det litt den, den gata der. Så egentlig, så det... egentlig så burde alle har noen skap de burde komme ut av da, på en eller annen måte. Ja, jeg tenker jo at det vel... jeg tror ingen har levd mer enn 17 år av sitt liv uten å ha med seg
avvisning, sårbarhet, følelsen av å være feil, ikke bra nok, usikkerhet. Det dypt menneskelig å ha opplevd ting som har vært vanskelig i livet. Men så dessverre har vi hatt en kultur for det å ta tak i det og bearbeide det. Det har liksom vært noe som... har jo vært lenge at det bare de gærne som går til psykolog eller psykiater. Ja. Det ikke kjempelenge siden det begynte å bli litt mer sturent. Her i Norge, i USA, så har du ikke en psykolog i USA, så er du jo på en måte helt utenfor. Altså, hvorfor å være, har du ikke det? Så vi på vei til å få et mye mer åpen samfunn, snakke mer om ulike ting som gjør at det lettere å være menneske, rett og slett. For det en følelse av at jeg normal. Mm. Og det det som veldig mange savner når jeg treffer folk i terapi, følelsen av at alle andre så lykkelige, og alle andre får til livet, og alle andre har det så bra, fordi vi ikke så ærlige om hvem vi Og det det som kanskje min sånn kjepphest, at vi litt mer ærlige om hva som skjer på innsiden. Ja. For da får du det bedre, og så får faktisk andre det bedre, fordi at de skjønner at vi livet går opp og ned, og det regnværsdager for oss alle. Nei, men det interessant. Jeg har faktisk vært hos psykolog for første gang i mitt liv for veldig kort tid siden. Ja, hvordan var det? Det går ikke bra, da. Nei. Vil du fortsette i samtalen her? Vi kan bare gjøre det om deg. Ja, vi kan gjøre det. Ja. Nei, men poenget jo at hvis du har det å samtale med noen, det betyr veldig mye. Og, og så kan noen stille deg spørsmål som du ikke klarer selv. Mm. Og selv om jeg jobber som coach, og sånn, så det å drive og coache seg selv ikke alltid like enkelt. Mm. Så det kjekt å få noen utenfra. Så hvis du sliter med noe, så vær ikke redd for det. Det veldig positivt faktisk å få en å samtale med. Ja. Og dette med psykisk helse og fysisk helse, altså fysisk helse snakker vi om, og det jo helt naturlig at vi gjør ting for å forbedre fysisk helse, men vi snakker ikke om psykisk helse. Nei. Det liksom noe farlig, som du sier. Og så tenker jeg at en av grunnene til at vi kaver og roter så mye med dette her, skyldes veldig mye av at dessverre så har vi hatt rollemodeller i fleste av oss, som ikke... Det har jo vært en kultur for å skyve ting under teppet, og ikke snakke om det, og fasade og sånn, og da... Nå kjører vi, nå tar vi den der nødløsningen vår. Ja, nå skal vi inn på case. Ja. Vi har hatt dessverre rollemodeller, de fleste av oss, også det vil si foreldre, som ikke helt har visst, hva skal jeg si for noe? Vi har emosjonelt analfabeter, veldig mange har hatt det som foreldre, og da blir de rollemodellene og legger litt premissene for hvordan vi blir som voksne. Og da, utvilsomt. Ja. Nå skal vi inn i et parkeringshus for å slå ned denne paraplyen, for det regner ganske mye. Vi tar ikke på det taket, ikke sånn altså. Dere ser ikke det, men vi merker blikkene andre bilister har, og det ikke respekt for å si det sånn. Det sånn weird. Og så sitter vi og ser begge to på dashbordet her, uten at noen vet hvorfor. Så nå forsvinner paraplyen. Der kan vi ta par. Yes, det var deilig. Sånn. Men vi kjører rundt og rundt her. Nå skal vi kjøre rundt og rundt. I sånn operasjonssalslys. Ja. Det blir koselig. Jo, men nå jo du snart... Jeg kjører jo nesten til døren nå. Så det jo litt av de gentleman-taktene som... som var en konsekvens av at du ville kjøre med meg, ikke sant? Så da må jeg jo være litt greit tilbake. Og så må du betale for å kjøre igjen her. Ja, ja. Jeg må jo parkere her, Jeg skal jo på showet ditt. Ja, jeg har show nå, om ikke så lenge, så det blir gøy det. Jeg gleder meg så bare det. Altså livsmestring, det har jo blitt et nytt ord, og dette har jo nå til og med regjeringen. Det står i barnehagens rammeplan, er livsmestring. Og det synes jeg er helt fantastisk. Ja. Og på hvilken måte bidrar du nå da og dere med dette? Er det på hvilke arenaer? Nei, altså det jeg synes jo at vi har i veldig mange generasjoner hatt litt merkelig fokus. Fordi at det å mestre livet handler veldig mye om å mestre dine egne følelser. Mm. Når livet går deg imot, hva gjør du da? For hvis det veldig mange gjør er når ting blir vanskelig, så så nå trenger vi ikke å starte den. Ja, der ja! Ja. Vi innser at vi mister kontakten her inne i dette parkeringshuset, så vi må ta en runde. Skal du ut igjen da?
Jeg tenker at jeg skal gjøre det. Men vi på nå. Ja, hei, hei! nå husker jeg ikke svar. Jo, livsmestring, tenker jeg, handler om en konstruktiv måte å lære deg å møte følelsene dine på en konstruktiv måte. Og ta de på alvor. For det som gjør at vi kaver mest, er fordi at det fylt opp av følelser som banker på og vil ut. Og så har de færreste lært hvordan kan jeg møte sorg, hvordan kan jeg møte sinnet mitt. Fordi vi har bare lært at de følelsene i veien, og de må vi pakke bort, og de må ikke synes. Så når du spør hva livsmestring for meg, så er det å møte, lære å møte følelsene på en god måte. Fordi hvis du ikke gjør det, så blir konsekvensen så store. Fordi da begynner du å flykte. Ja, men, det, men dette, jeg møter jo veldig mange mennesker selv, og når de... Du bruker 10 vedlegg. Nei, så nå kommer... Nei, ja, det jeg sier at de... De menneskene du snakker med om livsmestring? Ja, de, når jeg spør hvordan har de blitt sånn, hvorfor har det blitt sånn dere har blitt, så er det jo foreldre. Ja, ja, vi kommer tilbake til foreldre hele tiden. Og det tror jeg vel kanskje er noe av det viktigste for oss. Skal vi se. Her kommer vi ut. Ja. Altså, det viktigste valget vi gjør, pleier jeg å si, det er valget av foreldre. Ja, det kan du si. Og det er det jeg også ender opp i terapier også. Vi har jo en terapiform som... Hæ? Hva skal vi gjøre da? Nei, det som jeg driver med er jo å bearbeide de mønsterne kanskje foreldrene har satt i oss. Fordi den måten du blir møtt på, særlig 6 første leveårene, er jo det som former ditt forhold til deg selv. Ja. Så det er noe med å reparere det og gjøre om. Og da er... vår terapiform er jo å lukke øynene og snakke til deg selv som barn. Den voksne du er i dag, at du snakker med deg selv som barn. Og det er utrolig mye følelser som kommer opp da. Og så snakker du til foreldrene dine. Og det er enormt mye som kommer ut når vi snakker om sakens kjerne. Ja. Som er, jeg følte meg aldri viktig i pappas øyne, eller mamma kritiserte meg så mye. Eller, og de tårene som har med den sorgen over å ikke bli sett eller møtt for den du er, når de kommer ut, så får du det rett og slett bedre. Ja. Jeg skjønner det. Så sånn er det med den saken. Det er blitt litt avbrytelser her underveis, men det er koselig at dere 4 som ble igjen er her fremdeles. Eller noe sånt. Ja, eller er nok litt fler. Det ser ut som det er 16, så det stikker som fortsatt ser på da. Så det er helt fantastisk. Jeg er veldig imponert at du ikke har gitt opp. Men nå står bilen stille utenfor, under et parkeringshustak. Fordi vi nærmer oss også slutten. De har fått høre litt. Det har blitt litt sånn avbrytt, men det er vel første gangen du har opplevd å kjøre cabriolet med paraply. Det har jeg aldri gjort, og det synes jeg. Det du ikke vet er at det er på bucketlisten min, å kjøre paraply i en cabriolet gjennom Oslo sentrum, i rushtrafikken mens det regner. Og nå er det blitt oppfylt, og det vil jeg takke deg for. Du vet da, de gledene er så på min side. For er det noe jeg setter pris på, er å kunne hjelpe folk med bucketlisten sin. Ja, har du noe annet på bucketlisten, så må du bare si fra. Ja, du, hva kan du... Ja, vet du hva, dette skal jeg... Jeg sender en sms. Og så skal vi se hva vi får til. Ja, og for de av dere som ikke vet hva bucketlist er, så er det en liste over hva man har lyst til å gjøre innen man takker for seg her på denne kloden. Ja. Og det er veldig lurt å faktisk lage, for de bevisstgjør deg litt på hva du skal gjøre i livet ditt, i stedet for at hverdagen går... Ja. Hva har du øverst på din? Hva som jeg har øverst på din? Øverst på min står heliski i Kanada. Ja. Og hva er grunnen til at du ikke har gjort det? Ja, det er mange grunner. Og noen kritikk? Nei, det er mange grunner til det. Ja. Men... En dag. Ja, det kommer til... Vet du hva? Nå skal jeg fortelle deg. Den aller viktigste grunnen til at det ikke har skjedd, er for at jeg ikke har satt dato. Ja, nettopp. Og det gjelder alle, det er jo egentlig, det gjelder alt. Det er ikke overraskende at det coach sier det. Men du, ja, men du, vet du, det er litt morsomt. Jeg formoder at du har gått på gaten, og så har du møtt en eller annen person som, ikke, som du gikk på skole med, for du var veldig ung, ikke sant, for veldig siden. Og så prater vi sammen, så er det kjempehyggelig. Ja. Og så sier du, hva er det du sier når det skilles? Hva er det du pleier å si da? Vi ses... Ikke sant, vi må møtes igjen. Eller? Ja, vi må møtes, ja, ta en kaffe. Ja. Hvor mange ganger skjer det? Ja, det er så flaut. Men jeg mener det veldig ofte. Ja, du mener det. Ja, jeg mener det. Så jeg vet at det høres klisjé ut å si sånn,
Du, det var kjempehyggelig å ta en kaffe en dag. Ja. Og jeg drikker jo ikke kaffe, så det der blir et uttrykk. Jo, men hele poenget der er jo det at hadde du tatt fram mobilen og satt en dato, så hadde det skjedd. Ja, ja. Så det er et poeng med å sette en dato. Ja. Så når jeg skal på heliski i Kanada, så må jeg sette en dato. Og ja. Da skjer det, ikke sant? For da begynner jeg å spare til det og gjøre alt. Og da skjer det. Det er det jeg ikke har gjort. Så nå, hvis jeg spør deg, sett en dato før vi ferdig med dette intervjuet her. Få høre. Hvilket år? Februar 2019. Da ønsker jeg deg god tur. Og så februar 19. Da datoen satt. Ja. Ja. God tur, da. Jo, takk skal du ha. Det blir hyggelig. Ja. Men du, før vi, nå skal vi egentlig snakke mer om deg da, men før vi runder av, kanskje du har noen tanker du vil dele med seerne? Noe som råd som kanskje du har fått i livet ditt som du har tatt med deg, som viktig for deg eller noen råd som du gjerne vil gi til de noen tanker, har du det? Jeg har så mye det liksom, du får ikke mer enn en halvtime på deg alt som viktig for deg i løpet av to setninger får ikke mer enn en halvtime nei, kort oppsummert så vil jeg si det fire ord fire ord lytt til deg selv. Og det handler rett og slett om at veldig mange mer opptatt av hva andre måtte synes enn hva de selv synes. Og det er det jeg brenner mest for, er å lytte til den indre stemmen din. Fordi at da lever du ditt liv, og så får du det rett og slett mye bedre enn å gå på akkord med deg selv og gjøre en del ting du kanskje egentlig ikke vil. For det topper deg på energi og glede. Lytt til deg selv. Det var de fire ordene jeg ville avslutte med. Ja, men det helt strålende. Ja. Kjempeflott. Ja, det var hyggelig. Takk for å kjøre meg til døra. Ja, men da bare sier vi til dere som har sett på, tusen hjertelig takk for at dere har hatt tålmodighet til å bli med i dette kaoset med regn og paraply og alt sammen. Stakkars Dora som har måttet... Det har vært så fælt. Det har vært veldig hyggelig. Ja. Og tegn på mot at det ordner seg. Ja, det ordner seg. Ja. Teori og praksis henger sammen. Så tusen hjertelig takk for at du fulgte med, og ha en fortreffelig dag, og så følg med på neste kabinetter. Yay! Ha det! Ha det.